det vi skal til å gjøre nå kanskje en av de store barndomsdrømmene mine. Hadde du spurt meg på barneskolen, når jeg var kanskje 9-10 år gammel, hva det sånne kuleste man kan gjøre på tur, så ville jeg sagt at det å se på film. Og derfor det så sykt kult å nå kunne rigge opp en uteskino. Det liksom endelig får man gjort det man hadde lyst til. Nå skal vi endelig på med prosjektor. Vi skal få liksom alt sammen. Dette skal være den ultimate uteskinoen. Og i dette området da, sjekk liksom... Ja, det her gleder jeg meg sykt til. Noen vet nok hvem han og jeg har vært på tur med Jostein tidligere. Hallo, Hans. Det var... Er det 2 år siden nå? Det 2 år siden, da. Det blir litt tid, så det som artig med sosiale medier at du blir kjent med likesinnene. At han kanskje litt mer ekstrem, da, så er det med på andre skalaen som litt... gjør ting enkelt, da. Og forrige gang vi var på tur, da var jeg ganske ny på YouTube. Du var enda mer ny på YouTube. Ja, jeg har ikke begynt all av en gammel konto som var litt død. Men etter det så har du steppet opp gamet skikkelig på YouTube. Ja, nå har jeg vært inspirert og mye godt av det da. Så jeg har pushet på, og nå har jeg begynt å være skikkelig artig da. Og kvaliteten øker av dere etter da. Og Jostein nå en jeg har lært masse av. Og Jostein, hvis du skal anbefale folk å se én film etter du har sett den her. Da anbefaler jeg å gå inn på kontoen min på YouTube her, og så klikker du inn på toppjakt. Grunnen til at jeg og Jostein på tur, eller det vi gjør når vi på tur nå blant annet, at jeg her for å spille inn en reklamefilm for det her solcellegreiene, og skal teste ut både solcellepanel og powerbanks. Og da har jeg sagt til Jostein at jeg har en overraskelse til han for hvordan det bedre å bruke solcellepanel, powerbanks, når man plutselig har med seg evig med strøm. Så Jostein, hva ditt? På en måte, hva tror du vi skal gjøre? Jeg har ikke peiling. Jeg håper vi skal tømme seg batteriet. Da skal jeg vise Jostein her hva vi må først se om han skjønner hva det da. Her har vi overraskelsen, og... Den ikke stor, og i hvert fall ikke stor med tanke på at vi skal prøve å bruke litt strøm. Da, Jostein, du kan få åpne holdt på å si, pakken her. Kan jeg åpne pakken, ja? Ja. Ja. Spill på hva det for noe. Se her, ja. Da er det kamera. Eller hva er det? Nei, ikke kamera. Det er en prosjektor. Det er en prosjektor. Kino. Så det blir uteskino i kveld. Det er deilig. Synd at ikke fotballkampen er samme i kveld, da. Ja. Da må vi bygge oss en vegg, da. Vi må bygge oss en vegg. Derfor sa det var viktig at vi hadde med godt med spader. Ja, så det er bra. Så nå kan vi rett og slett bygge en 100-tommers TV-skjerm her ute på fjellet. Ikke mer? Ikke mer, da. Ikke 200, altså. Nei, 100 det vi har. Men det blir ganske stort. Vi kan sitte nærme. Og nå får vi bare sette i gang og bygge denne veggen. Jeg har kommet opp med et lite problem jeg har funnet ut med det greiene her. Det at du ikke har noe å vise der? Jeg har noe å vise. Jeg har lastet ned Mission Impossible Fallout. Ja. Den har lastet ned. Men du trenger, HDMI-kabel til USB-C helst. Det gjør det, ja. For å få vist det. Ja. Så vi må rett og slett caste. Så jeg håper at vi klarer å få det til. En telefon er ute her. Ja. Andre viser film. Ja. Det blir bra. Denne filmen her rett og slett gjort mulig på grunn av EcoFlow. De har powerbanks, og det det jeg skal bruke for å kunne få dette hjemmeskinoanlegget oppe.
Og utrolig kult hvor bra dette funker. Det kommer en egen film om hvor jeg går gjennom produktene. Men dette gjør rett og slett at vi har evig med strøm til kameraer, til dronene, til prosjektoren. Så det rett og slett de som har gjort dette mulig. Og vil du sjekke det ut, så legger jeg en link under. Nå begynner vi å få opp veggen rett bak her. Litt vanskelig å vite hvor stort 100 tommer egentlig er. Men vi prøver bare å bygge forholdsvis stort, så lar vi snøen sette seg litt typisk. Og så begynner vi å forme den rett og banke den, sånn at vi ikke får minst mulig ujevnheter i skjermen. Da. Men her er rett og slett hvor vi skal ha hjemmeskinoen. Og for å bare vise hvor vi har plassert den, så har vi plassert den her. Rett ved siden av teltet. Og det rett og slett fordi litt digg å ha det ved siden av teltet, og så tror jeg at det kan gjøre seg skikkelig bra med bilder av teltet, hjemmeskinoen, og så har vi fjellet oppe der. Sindre, jeg har en dårlig nyhet. Gutten min er dårlig, så vi må dessverre fære hjem. Det var skikkelig synd. Jeg gleder meg på kino, men familien først, dessverre. Dessverre. Vi får fikse kino en annen gang. Utrolig trist. Nå har vi bygd lerretet der. Litt rann shaping igjen, men tror det har blitt bra. Men da har man enda mer å glede seg til en annen gang. Jeg har fortsatt ikke fått rygget utekino, så det er på en måte verdt for noe jeg kan glede meg til. Da. Men som Jostein sier, det er litt av realiteten å være på tur, og kanskje med barn. Litt glad jeg ikke har det nå, si. Nei, det... Så da blir det tilbake igjen, men vi har i hvert fall rigget det til og fått det til å funke nesten. Og jeg er helt sikker på at jeg skal rigge uteskinoer på så sykt mange kule steder, så dette blir faktisk ikke det siste forsøket. Det var litt trist hvis vi skulle slutte filmen så brått, for jeg hadde jo store gledet meg til å endelig få bygge denne uteskinoen. Og det jeg har gjort da er at jeg har reist til Bymarka her i Trondheim, så her er Munkholmen og Trondheimsfjorden rett bak meg. Og nå skal jeg rett og slett bygge uteskinoen her. Og den er ferdig rigget. Nå har jeg bare tatt lerret, hengt opp på noen trær, og så koblet til powerbank og sånne ting. Prosjektoren er klar, og da er det bare å snurre film, tenker jeg. Er endelig uteskinoen ferdig. Helt rått. Klokka har blitt ett, så nå er det på tide å komme i soveposen. Men endelig har fått prøvd å rigge uteskinoen. Dette kommer jeg definitivt til å ha med flere ganger på andre turer. Ikke på hver tur, det er forholdsvis tungt oppsett, men det var såpass kult, så bare ha uteskinoen nå på noen sykt kule steder, det frister. Og da må jeg bare si, husk å trykke tommelen opp under. Trykk abonner hvis du ikke gjør det allerede, og så ses vi i neste film.